Kort før kampen mot Kjelsås i morgen? Nei, det ser bra ut. Vi har Ronny ute. Ellers så er vi stort sett fulltallet, da, bortsett fra Thomas, som er utestengt for sesongen. Og nå har vi gjort unna fotballskolen, og da vi pleier å ha en bra statistikk etter vi har hatt fotballskolen, og vi satser på den igjen. Så det er en skikkelig inspirasjon for gutta, da? Ja, det er det. Ja. Det er en fin oppladning, og gutta virker å være i form. Betyr det at du stiller med samme laget som sist? Nei, det blir nok noen forandringer, men jeg har ikke helt bestemt meg enda. Men altså, jeg har mange å velge mellom nå, og det har ikke så mye å si hvem jeg har satt på banen, for de er bra alle sammen. Og Sørum er klar, da? Sørum er klar. Alle er klare ved hjemme når jeg er tilbake. Ja, da jeg tenkte at han skulle gå Husovnen i næringen, han der da. Var det sånn? Er det det du driver med? Hva da? Går du til Tour de France? Nei, jeg tror ikke det. Går du gå Husovnen i næringen? Skal bare bli klar til i morgen. Ja, er det noe feil da? Nei, bare en liten krampe bak i hamstringen, så sykler i dag halvtime, og så er jeg klar til i morgen. Og da må du forklare hamstring for dem som ikke kan utenlandsk, da vet du. Hamstring sitter bak her. Ok. Bare litt stivt her, så. Den store lårmuskelen? Ja. Akkurat. Er du langt har du syklet? Det er Ronny som har tida på det. Åja, har du ikke sånn måler der? Nei, den funker ikke sånn som du ser. Det der, ja. Det er en gammel sykkel. Ja, ikke sant? Ja, ja.